En podcast fra NRK. P13. Dette er radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon. NRK P13. Boy, oi, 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 oi! Boy, oi, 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 oi! Boy, oi, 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 oi! Yeah! Rakk, rakk, rakk! Ja. Yeah! Endelig tilbake, radioresepsjonen sprudler av glede og sendeglede, som det heter her på NRK, et veldig ekkelt ord. Vi har stor sendeglede, ja. Og det betyr at vi har glede når vi sender. Mine to medkumpaner, jeg kan si jeg heter Steinar, ja, og jeg er programleder for dette radioprogrammet. Og hei Steinar! Hei Bjørte! Bjørte Kjøstheim også, bak plexiglasset. Ja, jeg heter Bjørte, ja. Ja, det gjør du. Hei, hei. Hei Steinar! Og så har vi da lillebror, Tore Sagen. Hei, hei Tore! Hei, hei Steinar! Så går det hei, med Steinar. Deg? Hei, hei Bjørte. Hei, hei Tore. Alle har sagt hei til hverandre nå. Ja, ja, ja. Og hei, hei til våre kjære lyttere, som, hvor flere har ønsket oss velkommen tilbake på den såkalte lufta, hvis det heter det fortsatt nå i DAB pluss universet. Ja, signalene går jo fortsatt gjennom lufta, selv om det er digitale signaler nå, framfor analoge fuck signaler som før. Så right, luft, det blir aldri feil, det. Nei, det blir ikke feil. Og også hvis du hører på podcast, så går jo de signalene også gjennom lufta hvis du har wifi. Det artige med lufta er at mange bruker jo også synonyme eteren, og det er litt artig fordi at eter er jo luft, men det er også gift. Så ja, man skal være litt forsiktig med akkurat det ordet der. Husker du den der eterfabrikken på Bøler der da? Jeg husker ingen eterfabrikk. Husker du ikke eterfabrikken oppe på Bøler? Så det jobbet om alle de arbeiderboligene på Bøler, de må ha tilknyttet eterfabrikken der oppe? Sikkert. Nei, vet du, jeg kan ikke huske at det var noe eterfabrikk på Bøler. Her i svingen der, når du kjører opp fra Østensjøvannet, ikke sant? Du tar av fra den veien som går med broa over Østensjøvannet. Du kan kjøre rett fram, så kommer du til liksom langs med Østensjøvannet, og så tar du til høyre opp til Alfasett der. Er det Alfasett heter der da? Nei, Betasett. Ja, men du kjører opp til Bogerud den veien der, ikke sant? Og så skal du opp til Bøler. Men før du kommer etter Sædfør-kniv, eller når da? Nei, nei, før Sædfør-kniv. Ja, ok. Altså, når du kommer fra, kjører over broa, kommer fra Holmlia da, kjører over broa på Østensjøvannet, og så tar du første kryss til høyre. Opp mot Alfasett. Opp mot Alfasett, og i den svingen helt rett før du kommer til krysset, du tar av til høyre til Bøler der. Ja. Unnskyld, til Bogerud. Der ligger etefabrikken. Der ligger en gammel etefabrikk på Bøler. Det er helt riktig. Visste du det, Børte? Ante ikke. Ble du sint på oss og lei av å høre på sånne lokalgreier? Fra nei, jeg må bare sovne et øyeblikk der, men at de tenker, ja. Jeg vil tenke at det var wow for en spenstig start på første episode av sesong 19 av radioresepsjonen. For å jevne ut, hva slags industri hadde dere på Randaberg? Der hadde vi blant annet Forma skofabrikk. Ok, ble, ja. Så det var en egen type sko som het Forma som man kunne kjøpe? Nei, jeg tror det var merke. Ja, det var vel en egen, jeg tror det var sånn vernesko med sånn litt jern i tuppen. Så det var sisteledd skomakeri? Det var ikke noe underleverandør, vi lagde bare såler bokstavlig talt? Nei, jeg tror de lagde bokstavlig talt hele skoen. Men den fabrikken ble etter hvert solgt og forsvant da til Sokkendal. Kjempegøy. Tusen takk for at du kom og orienterte, Bjørte Kjøstheim. Hva skal skje i sendingen i dag? Jeg kan starte med deg, Bjørte. Ja, i dag skal vi, hvis vi skal reklamere eller kile for noe som er splittet nytt, så skal vi ha energidrikk-testen. Det er riktig. Ja. Og vi prøver å sikte oss litt inn mot de yngre målgruppene, sånn at ikke altså, dere som hører på skal dø ut, og så plutselig har ikke vi noe lyttere mer. Og jeg vet at energidrikker, sånn som for eksempel Red Bull, Burn, Monster og så videre, det er veldig populært i den yngre garde. Ja. Og Bjørte, kan ikke du redegjøre for hvorfor vi gikk vekk fra bobletesten, som jo ble lansert her på vårparten, ja. Og som du virkelig gleder deg til, fordi du elsker jo å ruse deg, og særlig på de dyreste rusmidlene, som er heroin og champagne. Og til de som ikke skjønner det, som ikke er med i lingon, altså alkoholingon, så er bobler altså champagne og kava og sånn. Og prosecco. Og prosecco. Alt som bobler. Det kan til og med være... Nei, det er riktig. Det kan til og med også være hvitvin som er tilsatt bobler. Æsj! Ja, tappen i sodastrimmen, liksom. Nei. Jeg har drukket noe risling som har vært tilsatt bobler, som smakte helt fantastisk. Det har du vel. Men det må ha vært under sodastrimmen, da. Jødetappen, som jeg har. Ja, det skal ikke vites av meg. Nei. Forløpig. Nei, ja, men så var det vel det at jeg følte jeg fikk litt sånn motbør fra dere, at dere syntes dette var for snobbete, mens jeg mente at det var liksom, dette kunne være en slags skole for både unge og eldre i bobler.
det jeg var redd for var at det skulle komme for too close to home, skjønner du? Til, ja. For nære det jeg vanligvis driver med, og sånn sett så vil det bli flaut. Ja, drikkingen. Ja, drikking, ja. Drikking, ja. Drikking, for min del så handler det både om at du, Tore, som er på en måte vinkonnoisseur her i Radioresepsjonen, og du har slått opp som en slags vinekspert, og jeg ringer deg, jeg sender melding hvis jeg trenger en god vin. Jeg kan leve av det hvis jeg er god vin, ja. Men det som er problemet er at du får problemer med å tulle når du faktisk har altså kunnskaper om vinen. Det er vanskelig å kombinere tull og kunnskap. Og så skal vi legge til en også, liten ting. En annen ting, vi har gjort det, det er at jeg også var bekymret for at du skulle drikke på jobben. Ja. Du drikker jo hele tiden på ettermiddagen. Ja. Nå mangler det bare jobben. Ja. Nå bare mangler det. Vi skal ha en boblegest! Du skal drikke boble på jobben! Men det som jeg følte også var din bekymring, Steinar, og som også i og for seg var min bekymring, det var det at vi tenkte at på sikt, når vi har drukket de billigste, så må vi drikke de dyreste, og da blir det veldig dyrt for oss. Vi kunne nok fått refundert de pengene fra NRK, men vi gidder jo ikke å fylle ut det forbannet tunge skjema. Nei, det gjør vi ikke. Ja, men du, det var det rettet mot meg, så er jeg den gniende i redaksjonen. Nei, du, ja, du er den gniende. Men du kan spole tilbake. Bjørte, vær ærlig, hvem er den mest gniende i redaksjonen av Steinar og meg? Du kan ikke ta med deg selv, for du kan ikke kategorisere deg selv som gniende. Nei, der vil jeg si deg, Tore. Hvorfor det? Jeg vil jo alltid gå ut og spise dyrt og sånn. Nei, vi spiser hjemme. Det var da vi var på Kragerø Resort i forbindelse med oppstarten av Radioresepsjonen. Vi var tilbake til ferien og skulle dra på Kragerø Resort. Så var det, vi hadde full pensjon, som det heter. Vi spiste alle måltidene våre på Kragerø. Full pensjonist heter det egentlig. Mer av det, det var hvordan skal det være. Veldig bra, nå er Radioresepsjonen tilbake igjen. Men, og da skulle vi spise, så var vi ikke helt fornøyde med middagen første kvelden, så tenkte jeg, så begynte dere sånn, nei, vi går og spiser inn i Kragerø, eller? Vi går og spiser inn i Kragerø, som var det på Radio Resepsjonen. Og så bare, ja, men vi har jo, altså, vi får jo dekket en middag her på Kragerø Resort, ja. Og selv om det ikke er verdens beste mat, så er det en middagsmåltid. Og da ble det, begge dere var litt sånn, ja, det har vel ikke så mye penger. Og er ikke det godt anekdotisk bevis på at han er langt mer karrete enn det jeg er? Det kan ikke være bevis på at jeg er gjerrig. Hva skal være beviset da? Fornuftig. Fornuftig. Strø vi om meg med penger hele tiden. Og greiene bare, aksepterer ikke å være den gniene. Bjørte, hvorfor sier du at jeg er den gniene? Jo, for at Steinar er jo alltid sånn at hvis noe gaver eller noe sånt, så kommer han til meg med bursdag og julegaver og kjøpt ting til meg. Ja, men det er ikke det samme. Det er bare fordi jeg glemmer at du har bursdag. Det har ikke noe med gnienhet å gjøre. Det er glemhet. Så nettopp så det at du er glemsom da, eller på en måte ikke bryr deg om andre, det nuller ut at du er gnien. Jeg bare mener at man kan ikke si at fordi jeg alltid glemmer bursdagen din, Bjørte, så er jeg mer gnien. Det handler bare om at jeg har glemt den når gaven først kommer. Ja, det er ikke noe billigere enn særlig gave. Det kan nok godt være at jeg blander gnien og glemsom. Jeg tror du blander gnien og glemsom, for det begynner på samme forbokstav. Men det skal sies, Steinar, at da du sa at fy pøkenes, og du sa kanskje enda styggere ord også, vi har jo en middag dekket her på godset. Ja. Og da tenkte jeg, ja faen, han har jo, eller søren, han har jo helt rett, altså. Så jeg var glad for å spare de pengene der. Vet du hva annet du lærte når vi var på Kragerø Resort, så lærte, eller jeg fant på noe, jeg følte at jeg fant det på, men på slutten av den første kvelden her, så var det sånn, vi satt jo og drakk litt i baren og koste oss og snakket. Det skal sies. Og så sa vi, kanskje det nærmer seg leggetid, var det noen som sa, og da sa du, Bjørte, en pils til. Bare ta en pils til. Ja. Og så sa jeg, hvis vi vet at dette er den siste pilsen, hvorfor skal vi ta den da? Hvorfor skal man trykke inn på 0,5 liter alkohyler for å gå og legge seg? Ja, der lærte jeg en skikkelig lekse. Jeg lærte ingenting. Jeg vil bare også legge til, hvem var det som spanderte golfbil, for eksempel? Ja, det var jeg. Hvem var det som fikk kjøre golfbil? Det var du. Ja, men det var fordi jeg betalte for den. Man har ansvaret for egen golfbil. Ja. Sånn har det alltid vært. Det skal sies at jeg vipset over en 100-lapp for den golfbilen. Det er riktig. Min, ja. Men hvem gjorde ikke det? Ja. Hvem gjorde ikke det? Ja, men ok, vi får se. Nå kan vi lage en liten konkurranse her. Hvem kjøper en bursdagspresang til Bjørte kjappest? Ja. Fordi Bjørte hadde bursdag i sommer. Du ble 59 år eller noe sånt. Nå 59. Ja. Så skal vi se da, hvem som kjøper bursdagspresang først. Vet du hva jeg tenker i min stille sin noen ganger? Nei. At jeg blir provosert av at han har bursdag mitt på sommeren. Ja, det er litt dårlig gjort. Inni min stille sin tenker jeg sånn der, vet du. Det der kunne han unngått på en eller annen måte. Men derfor skal vi ikke ha bobletest. Vi skal nemlig ha da denne energidrikk-testen. Og vi skal begynne med to i dag. Vi skal teste to hver eneste gang. Det er ikke lov å smette vodka opp i Bjørte, selv om det er veldig vanlig. Det er veldig fristende. Vodka battery er jo veldig godt. Ja, det er godt, det er en av de beste drikkene i verden. Vet du hva? Faktisk. Nei. Jo. Ikke drikkene, men drinkene.
Ja, ok, jeg synes det er den ene av de... Synes du at vodka battery er en av de beste... Den beste drinken jeg har smakt har jeg fått på restauranten Pla her i Oslo. Deres signaturdrink, den er meget, meget god. Men er det vodka battery? Er det signaturdrinken? Nei, nettopp, men du sa at det var den beste drinken du noensinne drukket. Den beste drinken jeg gidder å lage hvis jeg skal drikke. Skal jeg si hva jeg synes vodka battery er? Ja. Den verste drikken i hele verden. Ja, det er fordi du sikkert har dårlig erfaring med det, ikke sant? Ja, kanskje jeg kastet opp og lå i en grøftekant. Men mitt inntrykk er at du kan blande vodka med hva som helst i kjøleskapet. Så blir det godt. Alle smak, det der kan det stå hvis du skal ha små plaketter på gata i Randaberg når du, etter at du er død. Det skal selvfølgelig ha. Hvis du har en drikk i kjøleskapet som du synes ikke er noe god, så bland med vodka, ja. Da blir det godt. Ja, det er veldig riktig. Ok, vi skal også ha en ny, vi kan ta det litt etter hvert, kan vi ikke det? Jeg er mer nytt i dag, skjønner du? Ja, mer enn nytt i dag. Vi begynte med, hvilken låt har du begynt med? Jo, det var Death by Unga Bunga. Ja, nå er det litt åpent, rent teknisk, hva det er som kommer til den, på grunn av det tekniske anlegget er uforutsigbart. Så kanskje det blir Uptown Funk med Mark Ronson og Bruno Mars, eller Marit Larsen og Don Sevi, vi får se. Ja, det er riktig. Og, vil du satse på en av de? Ja, jeg skal bare si e-postadressen hvis du har et spørsmål til postkassa, som fortsatt eksisterer, rrkrøllalfa.nrk.no. Nå blir det Uptown Funk med Mark Ronson og Bruno Mars, eller Don't Save Me med Marit Larsen. Jeg setter pengene mine på Uptown Funk. Det var Marit Larsen, Don't Save Me, og kanskje senere i sendingen får vi høre Uptown Funk med Mark Ronson og Bruno Mars. Kanskje etterpå, kanskje etter at vi har snakket nå, så kommer den, vi vet ikke. Man vet aldri med teknikken, det er jo bare 0 og 1, men likevel så er det 50-50 sjanse. Men det ble jo grådig morsom da, når jeg sa at jeg tippet at det var Mark Ronson og Bruno Mars med Uptown Funk som kom, og så kom introen til Don't Save Me med Marit Larsen. Det var ganske funny. Ja, det var funny, ja. Ja, vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer. Vi kunne jo selvfølgelig sagt sånn, hva har skjedd i løpet av sommerferien? Ja. Hva er dere mest lyst til? Jeg har mest lyst til å ta hva som har skjedd i løpet av sommerferien. Bare en liten status-sjekk, en fot i bakken, eller hva det heter. Ja, for det blir kjedelig for meg, siden jeg vet så godt hva du har gjort i sommerferien. Ja, men det blir kjedelig for deg, men ja. Vi kan ikke bare ta hensyn til deg. Vi har også 450 000 lyttere som sitter og lurer på hva det er jeg har gjort i sommerferien. Ja. Er det, tror du det er mange, tror du det er 450 000 lyttere som lurer på hva du har gjort i sommerferien, Bjørte? Nei, det er 180-90 000 du gjør på vei. Det er en god tredjedel av dem som lurer på det. Ok, men skal vi begynne med det da, Tore? Ja, det er helt streit for meg det. Jeg kan jo fortelle så mye som at jeg har hatt en rolig sommer innenfor landegrensene, nettopp fordi jeg ikke orker å bære på den skammen som man må bære på hvis man for eksempel drar med seg korona, eller herpes, som også er forbundet med skam fra utlandet, særlig hvis man er på ferie med familien. Da er herpes mer skamfullt enn korona. Ja, men sånn munnherpes er ikke så... Nei, kukkherpes er det jeg først og fremst. Kukkvaginaherpes. I en periode så var det jo veldig mye, særlig på ungdoms- og videregående skolen, så diskuterte vi mye om munn- og kukk- og museherpes. Er det samme om for eksempel da hvis noen sugte en annen som ga og hadde munnherpes og fikk vedkommende kukkherpes? Ja, for plutselig så er det... Ja, nei, jeg har fått forkjølelsesår på kølla. Det, altså, det er jo ikke noe. Ja, og jeg har fortsatt ikke fått bekreftet eller avkreftet hva det er egentlig, om det er to separate herpes i, eller om det er den samme herpes. Jeg tror den heter herpes 1 og herpes 2. Ja, det husker jeg. Jeg mener til og med jeg har lest noen tal om at 60% av alle nordmenn og kvinner bærer på dette her til stadighet. Latent, eller? Ja, at det ligger der, og at det på en måte kjemper om å komme seg ut. Og så kommer det ut av og til i fjeset, eller på penis, eller vagina. Men det er fjeset ofte i munnviken, har jeg. Ja, munnviken, som også der er hytte. Ja. Nei, jeg vil også bare si, ja, jeg husker man snakket om at ja, så har du utbrudd med gjennom mellomrom, ja. Men jeg kan ikke huske å ha sett noe herpes i trynet på jenter etter videregående, så det virker som den ligger ganske brakk en stund før den gir utbrudd. Kanskje det holder seg hjemme fra TV? Ikke for å høres ut som jeg er professor i herpes, men jeg tror også et eller annet at når man har hatt herpes noen ganger så blir man immun. Dette er bare teori fra min side, altså. Ok, så det ligger ikke latent gjennom livet sånn som du tidligere? Nei, det ligger latent og så bryter du ut, og så tror du kan ha det noen ganger, og så er du da immun. Ha det! Så du har ikke fått herpes i sommer i hvert fall. Jeg har ikke fått herpes i sommer. Det er ekskluderingsmetoden, og vi snakker om ting som ikke har skjedd. Nei, og så kan man også si at jeg kunne jo helt fint fått herpes også på Norges ferie. Ja. Og man kan jo også få korona på Norges ferie. Spiller ingen rolle. Jeg har i hvert fall vært på den såkalte hytta. Ja. Og veldig mange i Norge vet det, hva hytta
hytta er. Det er jo et slags litt et feriested som ofte har litt lavere standard enn der du vanligvis oppholder deg. I hvert fall de hyttene våre, Tore. Ja, det er ikke noen høystandardhytter vi har anskaffet oss, og det synes jeg også er charmerende og fremstiller oss i et veldig godt lys som nøkterne gutter. Jeg kunne godt tenkt meg, for jeg har også vært en del på hytta, vi har hytte ikke så fryktelig langt fra hverandre, Tore. 35 meter, ja, Mort. Ja, nettopp, ja. Og da, jeg kan godt, ja, altså, jeg skal ikke ha noen luksus, jeg trenger ikke så mye luksus, men jeg trenger ikke liksom veldig mye maur, trenger jeg ikke inn i hytta mi. Nei. Veldig mange edderkopper vil jo betrakte maur som den aller flotteste luksus som feriehjem kan ha. Ja, på en edderkopp sommerhus. Spidermans eget sommerhus. Ja, Spiderman ville jo satt veldig pris på det. Men jeg har jo forstått det at hvis det er litt mør, og jeg skjønner at det kan være irriterende, men da har jeg hørt at det da... Hørt! At det da skal du ikke være så redd for å hugge om, for de går jo til en gang. Du har hørt det, Bjørte. Så mye spennende i livet ditt, Bjørte. Det som er gøy er at jeg er ikke redd for å hugge om. Jeg har aldri vært redd for å gjøre meg. Men du er redd for maur? Jeg er ikke redd for maur, men jeg synes det er irriterende når de krabber over brødskiva mi. Ja, det synes jeg ikke er noe særlig. Men det skal handle om Tore akkurat nå. Ja, det skal handle om meg, og plutselig begynner det å handle om deg. Jeg er heller ikke redd for huggorm, og jeg synes det er spennende å høre om at maur er et tegn på at det er lite huggorm. Det er også morsomt, på en måte ironisk også, siden det er godt med huggorm i dette området, og godt med maur. Sånn som jeg i hvert fall har opplevd det. Men faen, eller, det er bare noe jeg har opplevd. Jeg er bare et par uker løpet av året. Hva er det som skjer i resterende 50 ukene? Det vet ikke jeg. Så, og da har jeg begynt å røyke sigariller og gå med seilersko. Det er det som har på en måte vært den store omveltningen i år, og den siste prikken over i-en på Tores klassereise. Ja. Og så har du også prøvd å henge opp en, eller klart å henge opp en markise på hytta di sammen med pappa. Det tok jeg opp. Gjenopphenging av en markise som måtte tas ned i forbindelse med malerarbeid på hytta, som jeg og pappa har fått hengt opp videre. Det er i hovedtrekk det, hvis dere lurer på hvordan det er å røyke sigariller, må man trekke ned alt, eller bare litt i munnen, litt, eller er det bare posering, synes du det smaker godt, hvorfor har du begynt med det? Og det er delvis fordi jeg synes det smaker godt, og delvis fordi det er hvorfor begynner du ikke med sigarer? Jeg begynte jo med sigarer, kjøpte humidor og det hele, jeg. Ja, det er på en måte... Er det for å ikke skal kopiere meg, liksom, er det det? Nei, altså, da blir det litt sånn, det er mer flosshatt-klassereise. Nei, det er ikke det lenger, skjønner du. Nei, jeg synes det, så det er grunnen, da. Hvorfor kan han på seg flossatt? Jeg tenker heller, det der er tobakkens flossatt, er det egentlig? Jeg mener at sigarilli, eller det er liksom, det er like mye flossatt, det synes jeg altså. Ja, ikke like mye, men nesten like mye, fordi jeg er litt mindre. Er det så flossatt når den er slått i sammen? Det er riktig, før du banker det ut. Der satt den! Der har du det. Ja, kjempemorsom historie. Ja, men det er ikke mitt ansvar først og fremst å gjøre det morsomt, det er de komikerne som sitter og kødder rundt. Er det... Ok, så du bare serverer en nøytral historie, og så skal vi kødde den opp? Ja, det er litt sånn jeg ser for meg at dette konseptet egentlig fungerer. Bjørte Kjøstheim. Ja, en liten historie fra virkeligheten, fra mitt liv. Mm. I true sommerferien... Ja, det er ikke crime egentlig, det er bare true... True drinking? True story. Altså, i sommer så hadde vi veldig mye besøk på fjellet, kjempekoselig. Blant annet hadde vi besøk av en venn av meg som heter Steinar. Steinar Borge. Jeg hater at du har venner som heter det samme. Jeg er bedre venn med deg enn det Steinar Borge er. Absolutt. Og jeg har ikke vært på hytta di i sommer. Nei, men du har vært invitert. Jeg tror jeg har vært stående invitasjon. Stående invitasjon, man må gi liggende invitasjon. Ja, liggende invitasjon er mye enklere for oss. I hvert fall så var han der oppe med hele sin familie. Victor Borge og alle andre. Victor Borge. Kulle fremselore. Og så, når de skal dra hjem, så dette er jo da helt i begynnelsen på sommerferien, så sier jeg til han yngste sønn hans, Ingmar, som er sånn 10-12 år. Ingmar Borge, ja. Og da sier han, eller Ingmar Stenmark? Eller det kunne være Ingmar Bergman, kunne du være? Ingmar Stenmark, Ingmar Bergman. Tror du ikke Ingmar Stenmark synes det er så irriterende at Ingmar Bergman heter Ingmar Bergman? Jo. Nei, jeg vil være den eneste Ingmar i Sverige. Ja, men jeg tenker jo også at det sier noe om at Steinar har selvtillit på sin regi, da han kaller sin sønn Borge. Hvem tror du er den kjenteste i verden, Ingmar Bergman eller Ingmar Stenmark? Ingmar Bergman, tror jeg. Ja, tror jeg også. Men tror du er den mest kjente Steinar i verden? Det tror jeg er Steinar Borge. Nei, jeg bare tuller, vet du. Jeg sitter jo bare og tuller. Steinar Ofsdal var jo større enn deg i en periode. Ja, men jeg har vært med Lillehammer, vet du. Men har ikke Steinar Ofsdal vært med? Når jeg er på Gran Canaria, så kommer nederlendere bort til meg og sier «Oh, you are the guy from that show, Lillehammer!» Ja, du er... Jeg blir gjenskjent over hele verden. Han kameraoperatøren Steinar Borge, er ikke han veldig kjent også? Nei! Han er ikke det. Jeg er en kjenteste Steinar. Ja, du er nok kanskje det, faktisk. Men i hvert fall så sier jeg da til han, Ingmar Fysøren, du er en utrolig tøff. Hvor gammel er Ingmar? 10-12 år. 10-12 år. 10-12 år.
10-12. Ingmar du spurte om, var det ikke det? Ja, ja. Ja. Victor, han er 90 år gammel. Ja, okay. Og så sier jeg, fy sånn, det er tøffe joggesko. For han hadde sånn svarte og joggesko er slenge for narkotika, du vet det. Det visste ikke jeg, og det visste i hvert fall ikke han. Nei, ok. Men det så sa jeg, han hadde noen tøffe Puma-joggesko som var sånn, de var svarte Puma. Ja, de var svarte på den ene siden, men på den andre siden så er det liksom en annen modell da. Skjønner du hva jeg mener? Jeg trodde det var sånn Sheridan, så at de var svarte på den ene siden og hvite på den andre. Ja, det kunne de vært, men det tror jeg ikke altså, lov lenger. Altså delt på selve skoen? Skoen var delt, ja. Og så mange uker senere. Dette var det akkurat når Ingemar skulle dra, eller? Det akkurat når Ingemar skulle dra, ja. Altså du sa ikke noe før, da har liksom vært der flere dager, men først når han skulle dra, så var det veldig fine sko. Ok, ja. Jeg må stikke ha det. Jeg klarer ikke å se for meg Ingemar. Jeg har bare en klone av Ingemar Bergman og Ingemar Stenmark ja. I hodet mitt. Vil du ha et bilde av han, eller? Ja, vi tar bilder av 12-åringen til Steinar Borge. Ja, så klart jeg har det. For det som skjedde var jo det at på torsdag kveld så var vi hjemme hos Steinar Borge. Denne torsdagen her. Når kommer liksom... Faen, har du så mye sammen med Steinar Borge? Ja, han er veldig koselig fyr. Veldig koselig fyr. Så sier jo da denne 10-åringen og de drar derfra... Eller 12. At... vi må kjøpe sånne sko til Bjarte, for han likte så gode skoene mine. Ja. Så vi var og spiste pizza, sånn hjemmelaget pizza. Ja. Steinar Borge har pizzaovn, vet du. Steinar Borge har alt det han trenger. Alt. Fint hus, fin familie, fin pizza. Tror du Steinar Borge er lykkeligere enn Steinar Sagen? Ja, det tror jeg. Steinar Borge er ikke lykkeligere enn Steinar Sagen. Han tror jeg er veldig lykkelig. Er veldig lykkelig. Jeg er lykkelig. Jeg er super lykkelig. Og så, da vi var på torsdag, så hadde Ingmar organisert det sånn at jeg skulle få en presang. Ante jo ingenting, så fikk jeg disse nye skoene. Så du og Ingmar har samme sko? Se på den. Er ikke den, er ikke de fine da? Ja. Se da. Så greiene at de... Nå ser jeg det, men du må skildre det. Jeg får ikke se da. Jeg skal skildre det. Du kan skildre de. Jeg skildrer de som at utsiden av Pumaen er svart, mens innsiden på den ene er rød, og innsiden på den andre er grønn. Så innsiden er to forskjellige modeller. Absolutt, det er to modeller da. To modeller, vent til 10-12 år gamle Ingemar. Jeg kan fortelle at Bjørte har ikke på seg de skoene i dag. Så han ble ikke så glad på gaven. Nei, nei, men jeg kan ha på meg i morgen. Ja, det er kjempegøy. Og ellers... Nei, det var det. Det var det. Det var i hvert fall en historie med startbegynnelse, start, midt og slutt. Ja. Superdramatisk. Det var veldig bra. Selv var på Sporveismuseet i går. Er det sant? Ja. Og fordi du bor i nærheten av Sporveismuseet, ja, det er nærmest ditt nærmeste museum. Museen i nærheten av der jeg bor. Er det en gammel trikk som du kan gå på? Hæ? Er det en gammel trikk som du kan gå på? Ja, du kan gå på trikken, ja. Altså, det er masse trikker, gamle trikker inne der. Jeg tok med barn. Jeg gjorde ikke dette sånn der. Nå, Katrin, nå tar du unga. Jeg skal på Sporveismuseet. Jeg gjorde det selvfølgelig for at... For å få tiden til å gå. Riktig! Men jeg er veldig lykkelig. Jeg er veldig lykkelig. Du er veldig lykkelig. Men ble du lykkeligere av å gå på Sporveismuseet? Faktisk. Så det var såpass gøy? Ja, det var veldig billig, det kan jeg si. Det var utrolig billig. Betalte 50 kroner, og de skulle egentlig betale 25 kroner hver, de unga, men de hadde ikke noe penger, så de fikk komme gratis inn. Hadde Sporveismuseet tatt gode koronaforholdsregler? Ja, i året, de hadde handsker og alt det greiene der. Sprit? Ja, de hadde pumpeflasker, det måtte helle opp i. Nei, det var dyr sprit, ja, altså. Med pumpe, sånn håndpumpe eller fotpumpe? Fotpumpe? Har du ikke sett fotpumpe? Kiwi har fotpumpe. Ja, Kiwi har fotpumpe. Kiwi har fotpumpe. Jeg liker ikke fotpumpe. Det sprutter som faen, jeg elsker det. Ok, det var det. Ja, det er historien. Er det historien? Er det historien? Ja, men dere må jo følge opp. Det får jo jeg alltid kjeft for. Men jeg sånn, må følge altså, opp. Kanskje vi må gjøre sånn at den som følger historien har 30% ansvaret, ja. Resterende har 70%. 70, så 30, de andre har 35% hver. Ja, mens den som forteller historien har... Så litt mer enn den som forteller. Ja, ok, skjønner. Hæ? Sånn at de som ikke forteller historien, de har større ansvar enn fortelleren. Jeg tror nok det kan være lurt å ha i bakhodet i hvert fall. Okay. Ja, det skal jeg legge meg det på minnet. Vi er rustne, eller jeg er rustne i hvert fall, merker jeg nå. Og, ja, det så dette går seg til i morgen. Ja, da kommer Bjørte med den nye skoene blant annet. Ja, og du har kanskje vært på Sporveismuseet en gang til. Ja, kanskje har opplevd noe annet. Ja. Ja. Ok, nå blir det enten Bendik Brenne og låta Every Day of the Week, eller Uptown Funk med Mark Ronson og Bruno Mars. Hvilken satser du på at det blir? Jeg tror det blir Every Day of the Week med Bendik Brenne. Michelle, fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city.
Det var Uptown Funk med Mark Ronson og Bruno Mars her i Radioresepsjonen på NRK P13. Første sending av vår denne sesongen, og fy fankeren i ankeren. Altså det er nå ferien vår begynner. Ja, det er sant. Det er veldig kult sagt. Ja, det er egentlig litt kult sagt. Altså, unga er tilbake inn i barnehage og på skole og sånn. Ikke for deg da, Bjørte, men du har jo ikke noen barn. Nei, det er sant det. Litt trist da, men ikke så veldig trist. Eller, du synes ikke det? Hvor trist er det egentlig fra skala fra 0 til 100? For meg, tre. Tre. Ja, ja. Det er så litt sånn, det er litt igjen, men det er litt litt trist. Ja, men kan, okay. Noen gang kan man være litt sånn vemodig og tenke på sånn, shit, det hadde jo vært kult å ha et barn, men fy faen, det har fått stress. Jeg skulle tenke på hver gang, hvis når du er litt bakis, og ligger der og bare... Mer av det er kult, sånn at det er bra. Bakis, ja, ja. Jeg skal si bakis mer. Hvis du er litt bakis, da kan du tenke, nå er det digg uka unger. Ja, vet du hva, det er så sant. Ja, det er veldig sant. Og apropos bakis, Steiner, så er jo det vi skal teste i denne sesongens test, ifølge mange, det beste middelet mot en skikkelig bakis. Sier de det altså? Ja, ifølge Wikipedia er det veldig bra på grunn av, men da tror jeg det er ofte mye bakisfolk som også har skrevet, basert på anekdotiske bevis da, at de har opplevd det selv, føler seg bedre. Ja. Det kan også være en 17-åring som har skrevet det, ikke sant? Du kan jo faktisk være en 2-åring som har skrevet det. Altså et geni da, Dr. Doogie for eksempel. Han kunne Beethoven aktig, eller hvem? Beethoven ville nok kunne skrevet på Wikipedia da han var 2 år, vil jeg tro, for han er jo et geni. Skrev ikke noen greier nå, 4 eller sånt? Jo, sikkert. Jeg tror det var mer Mozart som holdt på med det. Ja. Mozart var veldig ung. Jeg blander Beethoven og Mozart. Ja. Det har jeg alltid gjort. Vet du, det har jeg aldri gjort, det. For, de er, for meg er det dag og natt, yin-yang Sheridans. Altså døgnåpent. Det er riktig. 7-11 er det. Det er litt i lukka. Dag og natt. Det er riktig. 24-7. Okay. Så Mozart da hadde klart å skrive sin egen Wikipedia-artikkel når han var 2 år gammel. Jeg tror faktisk han har skrevet det. Han skjønte at det kom til å komme, så smart er han. Ja. Veldig gøy, veldig bra. Nesten like gøy som å si en låt. Her kommer en låt, kommer en helt annen. Ja, og det vi ikke har sagt enda, selv om vi har snakket mye om det, er jo at det er energidrikk vi skal teste. Ja. Og det er jo mange unge som liker energidrikk, og det er det helseskadelig, det er faen så mye man preik om energidrikk, ja, altså. Og jeg har lest meg litt opp nå i forkant av denne testen, og det viser seg at energidrikk, det er farlig... I store mengder Som alt annet i verden. Absolutt alt annet i verden. Men ikke så farlig små. Knott også. Knott, eller hamstre, eller melk, landeveisrøveri, mus. I store mengder, alt er farlig. Men en landeveisrøver er ikke farlig, men i store mengder kan det bli farlig. 10.000 landeveisrøvere er mye farligere enn en. Men er det sånn at du har og lest deg så mye opp eller ned på energidrikket at du har funnet ut hvorfor det er farlig i store mengder? Det er fordi det er koffein i det. Ja, og så har de ikke gjort ordentlig forskning. Det er dårlige studier på helheten. Altså taurin, sukker og koffein sammen. Ingen som vet om taurin, det er taurin, er det han ene roboten i labyrint? Eller? Jeg synes det er kjempegøy. Jeg digger det. Og Bjarte, hvis du hadde hatt barn, så hadde du også digget den humoren. Ja, absolutt. Daidalos greiene der. Ja, jeg husker, jeg husker. Du husker det lenge siden for deg. Ja, det er lenge siden. Det er gamle dager. Men jeg må jo si også at jeg vet og mistenker at noen i denne redaksjonen her kan få hjerteflimmer, så vil disse være mer utsatt for energidrikk enn andre. Sier du det? Og det er forskning som du selv har gjort? Nei, dette er spørsmål, komponert av meg selv. Ja, det er egen komponerte spørsmål. Jeg vet, det er ingen forskning som viser dette overhovedet. Og nettopp fordi... Vite og vise. Det henger jo sammen da, når det kommer til forskning. Min lege har ikke sagt du må holde unna energidrikker som Monster, Red Bull, Burn og så videre, med tanke på hjertet atrieflimmer. Godt over steina. Ja, men altså, jeg aner jo ikke. Jeg kan jo få det her på lufta, det hadde vært veldig gøy da. Ja, det hadde vært moro. Det skal jo være en annen positiv effekt, også ifølge Wikipedia, skal det være at det hjelper mot hodepine. Men det kan vel også forårsake hodepine. Synd at ingen har hodepine her i dag. Ja, det var dumt. Du var jo en mester av hodepine før du gikk på skolen. Sånn. Ja, men det var da jeg gikk på skolen. Nettopp. Det var skolekegrunn det da. Er det sånn at vi skal få en vignett, eller en trullut? Jeg har laget en vignett. Jeg må bare si, i forbindelse med hodepine jeg hadde på skolen, så altså, jeg hadde liksom hodepine hele tiden for å skulke skolen, så mutteren tok meg med på sånn akupunktur i øreflippen, og jeg måtte sitte og juge, og jeg synes det har hjulpet litt. Hvis jeg hadde vært henne, så hadde jeg tenkt sånn at dette her er åpenbart hjernekreft. Men jeg vil gå til skolen da. Ja, men hvorfor ble du ikke, hvorfor tok du deg med til en kvaksalver i stedet for å gå til skolemedisin? Ja, kanskje vi var hos noen leger også. Ja, ingen som fant ut noe, vi går til akupunktør. Mange trodde du hadde høyt blodtrykk fordi du hadde så røde kjaker, husker du det? Hadde ikke det da. Det var mammas teori. Hadde ikke det da, men har det kanskje nå. Det kan være, det kommer det for en dag. Jeg synes det er litt sånn out of character at Sissel går opp til akupunktør med deg. Hvorfor det?
Nei, for jeg føler ikke hun er en sånn en akupunktør. Hun er ikke akupunktør. Nei, hun er ikke det. Hun går til en akupunktør. Fotsonoterapeut. Ja, det er hun, som hun som jeg også gikk. Jeg synes ikke det er så krasj som du kanskje, men du har et annet inntrykk av Sissel. Ja, det har jeg tydeligvis. Jeg tror vi, du og jeg og brødrene, Bjørte, jeg tror vi har helt forskjellig inntrykk av Sissel. Ja, det tror jeg også. Ok, vi skal høre, det er premiere på Vignett. Det er det, og etter det så starter det. Ja, herregud. Samme Vignett. Ja, spent. Er du klar? Ja. Telt til tre. 1, 2, 3. Energidriktesten. Herregud, tenk hvis ikke du hadde lagd den jingeren her, Tore, så hadde du aldri lært alle disse tingene du kan om energidriktesten. Alt jeg har sagt så langt har jeg lært. Nyresvikt. Ja, sa du nyresvikt? Ja, ja, det kan føre til nyresvikt. Og så har jeg jo da, ifølge Wikipedia. Ifølge Wikipedia, det er riktig. Vi skal starte den første energidrikken opp med den. Den heter Burn Original Energy Drink. Den kjenner vi. Den er, kan du skildre litt hvordan den ser ut? Ja, det ser ut som det er en boks med peiskos på. Ja, det er fordi det brenner. Fordi det brenner, ja. Det er bål. Det er bål, ja. Det er rart hvis du selv hadde laget en energidrikk som heter Burn, Bjørte. Hadde du hatt ild på boksene? Ja. Jeg hadde hatt vann, jeg tror. Det enkle er ofte det beste. Ja, jeg hadde vann, ja. Ja, du hadde vann, ja. Jeg hadde gått ett skritt til. Det er folk, altså, massen hadde ikke forstått det. Nei, men massen skal ikke forstå det. De skal bare synes det er kult. Oi, da sånn. Var det den du mistet borte i gangen her? Ja, den har fått litt sånn bunk på seg. Men jeg var veldig rett for en bunk, eller en dunk, eller hva du sier. Bulk? Bulk, ja. Bulk, ja. Bulk i burken. Ok. Kjempegøy. Mer av det. Du heller opp i billige vinglass. Ja, vinglass som Stig Holmer har kjøpt inn til en eller annen avslutning for en eller annen fyr. Kanskje jeg tok litt mye nå. Men dette ser jo veldig ut som Villa sånn champagne. Ja, vet du hva? Men det har jeg lagt merke til at... Holdt på å si Villa Faris? Ja, jeg håper å si Villa Faris. Det heter ikke det. Og det tror jeg ikke de får lov til på grunn av Faris-konsernet. For det er jo ikke sånn at Villa Faris kommer opp fra Kong Håkon-kilden i Larvik. Det er jo ikke det. Det er jo Faris som kommer opp der. Ja, ikke Villa. Det er ikke noe vi hadde gidde var så vel at man kunne bade i Villa Faris nede på Faris-bad. Men det lukter champagnebrus også. Det gjør det. Det gjør det. Det lukter, men det lukter sukker i den grad det er mulig å lukte sukker. Ja. Den ser fin ut. Altså, den er god i fargen. Nydelig farge. Ja, gyllen, gullfarget. Det er veldig sjelden ungdommer ser disse fargene, fordi de drikker rett fra boksen. Hvis jeg hadde laget, vet du hva jeg hadde gjort? Hvis jeg hadde laget min egen energidrikk og hatt så fin farge. Hva hadde du gjort da, Dore? Ja, da hadde jeg hatt gjennomsiktig boks. Ja, for det, det er ingen som har sett den da. Det er jo kjempegod idé. Tusen takk skal du ha. Men jeg må jo si at kanskje hadde den smakt enda, jeg synes ikke den smaker så vondt, det er veldig, veldig søtt, det er det. Men jeg bare tenker at hvis jeg hadde servert en iskall, så ville den kanske ha det vært litt bedre. Det burde nesten vært et kriterium, ja, den at har jo man en duft, serverte en iskall. Men da kan det være vanskelig å finne aromaene, og den har jo en duft av litt sånn sjø og hav, og litt sånn feriefølelse, for i hvert fall jeg det. Det er jo steingodt da. Du synes det er steingodt? Jeg synes det er godt. Jeg må innrømme det. Og det er jo selvfølgelig sukkeret som snakker rett til meg her. Jeg kunne ikke drukket store mengder. Jeg hadde blitt kvalm. For å være helt ærlig, var det litt mindre søtt enn jeg kanskje hadde for frykt. Jeg mener, for meg, jeg gjentar meg selv, men for meg så smaker dette pur champagnebrus. Ja, det gjør det. Det er bare litt mindre bobler i det, og det er egentlig greit det. Litt daffisk. Men jeg tror, jeg skjønner hva du mener, Bjørte, men jeg tror hvis du hadde hatt et glass med Villa ved siden av, så hadde jeg tenkt, nei, det er to helt forskjellige smaker. Ja, nettopp. Men den minner om... Jeg vet at det er gøy. Jeg er ikke så bevandret i energidrikk, men er det vanlig at det er så lite sprut i den? Jeg tror ikke det fisser så jævla mye mer. Det fisser ikke så mye mer, nei. Det er den fissen du får. Jeg synes det lukter ganske godt. Det er ikke lett for Burn-konsernet å være først ute i denne energidrikk-testen til radioresepsjonen, men... Ja, nei, hvor legger vi oss her da? Vi skal komme... Man må jo bare tenke at 100 må jo være, altså, ikke verdens beste smak, men verdens beste energidrikk. Helt riktig, Tore. Og jeg synes jo dette her, som sagt, litt overrasket over at det ikke var enda søtere, som jo jeg synes er tegn på raffinement. Ja, du vil ha den søtere?
Nei, ikke av motsatteret. Jeg synes det å klare å balansere sødme og syre sånn som Burn har gjort her, det synes jeg, det står det stor respekt av. Og jeg tror bryggerimesteren har gjort en veldig riktig vurdering med å ikke ha mer sukker opp. På Burn-bryggeriet. På Burn-bryggeriet i Burn. Jeg har ikke smakt så mange typer energidrikker, men av det jeg liker å smake, så er denne smaken helt kjempebra. Ja, absolutt. Ja. Det var ikke så halvgjent. Nei, ok, fader altså. 0-100. Og da mener jeg, altså hvis du gir over 90, så er det en klassiker. Liksom, det er en tidløs energi. Ja, men skal vi klare å gi poeng her, altså? Ja, men nå blir jeg redd for å gi for mye. For, men, jeg tenker sånn, nei, så jeg gir 90, jeg. Åh, 90! Wow! Ja. 90 tauriner. Nei, det er 90 poeng. 90 poeng, ikke noe morsomt heter det her. Ok, 90 tauriner da, det er greit. Jeg kan gi 89 hvis det er kjempegøy. Ja, det er ikke ha-ha morsomt, men det er litt oppi. Jeg gir 89, jeg gir 89. 89. Jeg kan fortelle at for første gang så har jeg, altså det tallet jeg nå skal si, det passer med det jeg mener. Mm. Altså, det er ikke for første gang? Ja, for første gang. Altså, 69. Det er fordi 69. Og det er ikke sånn her, ha-ha-ha 69, det er 69 poeng i den skal. 69 tauriner. Ja, det er helt ufrivillig, jo, det er helt ufrivillig, og synes det er gøy. Jeg synes det var helt all right, ja. Jeg ligger nok et sted midt mellom dere, så jeg gir 73 tauriner. Vi må sjekke litt mer hva tauriner er. Ja, tauriner er virkestoffet i... Ja, men har alle sånne energidrikker det? I følge Wikipedia så er det tre ting som må være til stede for at du kan ha en energidrikk. Det er sukker, taurin og koffein. Ah, ok. Okay. Det kan være 17-åring som har skrevet. Det kan være... Ja. Det kan være men er det sånn... Det er så lenge siden jeg har vært på jobb, er det sånn at vi spiller en melodi, og så tester vi en til etterpå? Ja, ja, ja. Det er sånn. Ja, ja. Vi skal til... Straks til det kanskje mest populære energidrikken gjennom tidene, Red Bull, og det blir etter Blur med Country House. Det var Dagny med Somebody. Neida, den skal vi høre etterpå. Jeg bare kødde litt, for det krøllet seg litt i begynnelsen av sendingen. Derfor tenker jeg at det er morsomt, det er litt sånn følgekødd. Følgekødd er jo en av de beste køddene, for da man ler mer og mer for hver gang man hører køddet. Ja, det er helt riktig. Blur var det selvfølgelig med Country House i Radioresepsjonen, og jeg synes vi tåler å høre den kliss nye energidrikke-jingeren en gang til, Tori, vil ikke det? Jeg synes det er i hvert fall første dagen, så at man blir litt vant til hele tema, og ikke minst i lydbildet. Ja, hva synes du, Bjørte? Jeg er helt enig. Ja. Pysjon. Pysjon. Burn, bat, red, burn, monster, bat, for burn, frem til 2009. Boom, bat, red, burn, taurin, burn, boom, virus, koffein, virus, red, fare for det, hydrer, bat, bat, kan hjelpe mot hodepinne. Perfekt. Energidriktesten. Sier han pikk? Ja, jeg sier ikke pikk, eller sa du sian pikk, altså stopp islamiseringen av Norge pikk. Nei, for det er i så fall det veldig nå. Det du gjør nå, at du bare hjelper høyresiden fram når du sier sånn, jævla sian pikk, det lønner seg ikke. Vær forsiktig. Omvendt psykologi funker ikke. Nei, det gjør ikke det, skjønner du. Tore, har du laget et Excel-ark som regner ut hva denne burn-drikken fikk? Ja, imot NRKs reglement så har jeg brukt Google Sheet i stedet. Ja, det blir forbannet på oss. Ja, det blir det, for det er faktisk ikke lov. Og der har jeg regnet det ut. Og gjennomsnittet er 77 på Burn Original, som jeg må si virker som en ganske anstendig første plassering på Burn. Gratulerer til Burn i gjengen som sitter og har en slags energidrikk vake på John Dee. Det er bare 200 stykker, maks 200 stykker. Og det er sånn, yeah, 77! Jeg kan legge til også at når vi nå skal gå. Og Karl-Marie Ellefsen, du er live nede på John Dee nå. Hvordan er stemningen der? Det fikk jo kongens fortjenestemedalje. Men det var bare i sølv. Var det her sånn? Ja, han var bare i sølv, skjønner du? Det er kanskje fordi... Alle kan ikke få gull, eller? Nei, hvis Kjakan får gull, så kan ikke Karl-Marie Ellefsen også få gull. Kjaken heter han. Okay. Neste drikk ut er... Red Bull, den tradisjonelle Red Bull med alt de sammen oppi, og det står... De sliter jo litt nå. Det, ja. Red Bull sliter litt nå. Sponset for mye, selger for lite. Sponset Petter Northug. Ja. Så det vil jo si at de sikkert går litt ned i salg nå, etter at han ble tatt. Men samtidig så er det jo
hun jo den raskeste både i sporet og på E6-en, si. Så de har vel ikke noe å skamme seg over sånn sett. Det er det minste man kunne forvente. Nei, sant. Og de liker vel litt sånn rabagasser i Bad Boys. Ja, Bad Boys. Det er noe færre kalorier i Red Bull enn i Burn. Se der. Spra. Det er bra det. Spra. Kjempespra. Jeg vil ikke si synd, men det er jo bra. Per 100 milliliter er det altså 62 i Burn, mens det bare er 46 i Red Bulli. Okay. Dette kommer folk til å huske klokka ett i dag. Steiner, du hater tall på radio. Jeg hater tall på radio. Men nå skal vi helle opp i. Ja. Oh, shit, jeg har ikke... Drikk opp Alburni. Oi. Helt lik farge, eller? Shit, jeg hadde forventet helt lik farge som Burn! Er det litt rart at ikke Burn har hatt en reklamekampanje hvor slagordet er Weekend with Burn? Ja, ja, det er morsomt, fordi referansen er så gammel, Tore. Ja, Weekend at Bernie's handler om en fyr som dør, og så må ikke han dø, og så reiser rundt han likevel litt, og gutta. Ja. Jeg synes det virker troverdig, faktisk. Jeg synes det er gøy. Er det ikke litt sånn i Fjols til Fjells også, den nye versjonen? Det er også rart på Nils Vogt. Hadde jeg sett den, så hadde jeg kunne sagt, ja, det er helt likt. Hadde jeg sett den, eller Hadia Tajik, da må du velge. Jeg synes den her er oppe på nivået, Tore. Jeg er oppe på nivået, det gikk fort for meg i dag, hvis det er lov å si. Det sa kona mi i går kveld også. Gikk flere ganger for meg, sa kona til Tore. For fort. Den er litt mørkere. Den er her, hvis du har drukket litt mindre vann på byen og skal tisse dagen etter, så er dette ligner dette mer på Mige. Ja, dette er morgenmige. Dette er morgenmige, ja. Dette er morgenmige, men husk midtstrålen da, hvis du skal ta urinprøver. Lukter veldig vondt i forhold til Burn. Det lukter ingenting. Det lukter helt forferdelig. Det lukter litt til sure sokker som ligger på varmekablene. Ja. Og sånn mann med dread som ligger på gata. Det lukter... Eller på varmekablene. Eller over der hvor luften fra T-banen kommer ut. Ja. Der, men sånn... da får du lufta. Men dette... Ja, men da får du urin rett i fjesen når du går forbi. Jeg skjønner, men det, i hvert fall dette her smaker jo også mye mindre. Ja, men det lukter veldig vondt. Ja, det lukter fryktelig vondt. Kamferdrops og fyllik er det det lukter. Tore, det er jo det du lukter av meg. Det er jo det min favoritt lukter. Det lukter av deg, du sier. Ja. Ja, dere lukter og lukter. Og smaker jo ikke i nærheten, altså. Det smaker lite. Gutter, jeg vet at dere begge er opptatt av vin og synes det er spennende å være med på auksjonen. Og taurin. Og faens oldemor, men slutt. Og det trenger ikke å lukte i timesvis på den jævla energidrikken. Det er bare å få den i kjeft. Prøver å gjøre det ordentlig. Det er den smakste, så der. Ja. Lukter, lukter, lukter. Drikken. Det verste jeg vet er når man gjør forbrukertester og det ikke er gjort skikkelig. Sånn som vi i VG har testet frossenpizza, ja. Og det er Steven Eccles og Petter Northug og en kokk som har testet det, og det er jo ikke en ordentlig test. Jo, hvorfor ikke? Hvorfor kan ikke Steven Eccles teste pizza? Han er vel en forbruker, han som alle andre? Ja, men jeg vil at det skal være profesjonelle som tester. Nå er jo ikke vi profesjonelle. Nei, vi er ikke profesjonelle. Vi er faen ikke langt unna Vitor Berta. Nei. Vi er ikke det. Hør på når vi lukter og når vi smaker da. Hør på det. Nei, vet du hva, jeg er så drittlig av det der luktinga på... Du må få brent ut de polypene dine, eller hva det heter. Det smaker veldig lite i forhold til Burn original. Ja, det var helt utrolig så lite det smaker. Superskuff. Nesten ikke noe fiss i det hele tatt. Helt veldig flat i smaken. Jeg har et halv, ja. Jeg trenger ikke å liksom tvære dette ut. Nei. 31. Du er helt spesiell. Ja, mange sier det. 56? Yes. Jeg gir 50. Det fører til at gjennomsnittet for det vi har gitt nå er... Og nå sitter hele gjengen, de har leidt seg inn på Revolver nede i Oslo. Oi. Og sitter Red Bull-gjengen der og venter hva slags resultat blir det ja, nå. Ja, Anders Børringmo, du er der nede nå, og hvordan er stemningen? De får... De har allerede regnet ut, så de får dårligere enn Burn, så det er ikke så... 45,666666667 poeng til Red Bull, og det var skuff, tror jeg, for... Ja, det var kjempeskuff. De bare sponsorer de lager ikke noe godt å drikke. Nei, uff, det var dumt. Ok, vi yes, jeg ble så satt ut av dette at det smakte så, jeg har drukket Red Bull før, følte at det var så rik på smak, men at det nå kanskje det er løkene mine. Jeg kommer til å kjøpe Burn, altså uten tvil. Det kan hende at det har noe med at vi ikke drikker fra boksen. Når man drikker fra boksen blir det en annen opplevelse. Hvorfor skal det være? Vi har helt like testkriterier. Begge kommer fra billig rødvinsklasse. De kommer og kjøpt inn til en eller annen anledning. Kanskje hvis det er meningen at man skal drikke fra boksen, at
at det, Red Bull har en teknologi eller liksom, noen som utviklet et eller annet. Det her fatter jeg ikke. Men det er jo lov å mene. Herregud, det er jo derfor vi er her. All right. Burn leder altså energidriktesten her i Radioresepsjonen. Gratulerer så langt. Det er høy stemning der nede på John D. Og Burn-gjengen koser seg. Vi skal høre Marit Larsen, vi. Og Don't Save Me. The Cure med Close to Me her i Radioresepsjonen, og vi skal til spalten over alle spalter, suksessspalten, nemlig postkassa. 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 Post, post, post. Radioresepsjons postkasse. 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 Og jeg vil så gjerne at du begynner i dag, Bjartis. Hjertelig takk, Basse. Jeg begynner med en sms, nei, mail faktisk, fra en gammel venn, Pure Kjepp. Hei, Pure! Hallo, Pure! Hallo, Pure! Noen ganger kommer man forbi åpne luker eller dører til diverse kjøleapparater i butikken. Ja. Kjøleapparater kjenner vi ikke helt igjen. Men nei, jo, men altså, de liggende, vet du. De men, som ligger. Ja, de ligger, ja. Kaller du det apparater? Der hvor du har på en måte brokkoli og rosenkål og sånn? Nei, brokkoli, ja, sånn, ja. Nei, jeg sier, men jeg tror det er det Pure mener. Jeg prøver å legge godvilja til, ja. Ja, for jeg legger også godviljen til, som Steiner her, men jeg tror han skriver feil. Klassisk godvilje, ja. Pleier dere å lukke disse dørene, eller bare går dere videre? Og hvis jeg kan få starte videre? Der... Vidar Vanda, favoritt av de to. Ja. Hvis like, synes jeg. Jeg er litt enig med Steiner. Jeg mener jo en han førflekk i fjeset. Det er... Ja, så hvem er favoritten? Nei, så da er det da flere føflekker jo bedre, sier jeg. Ja, å, helt jeg uenig, for jeg har slitt med flekker hele livet. Ja, men jeg synes jo dine flekker er kjempeforlått. Synes jeg hadde vært finere med flekker enn uten? Altså, flekkene er deg, Tore. Ja da, det er du som er flekkene. Ja. Nei, men det er på grunn av dine føflekker at jeg liker Steiner best. Hvem liker du best av Vita og Vanda da? Vær ærlig. Ja, hun... Tror du skal si hvem liker du best av Vita og Svarte da? Ja, ja, sånn, ja. Det er jo ganske forsiktig, men ja. Hun med føflekk. Nettopp, ja, nettopp. Men i hvert fall... Er det fordi du synes synd på henne at du liker henne best? Ja. For hun har føflekk. Ja, ja. Synes du jeg hadde vært finere med eller uten føflekk? Hvis du kunne velge meg sånn som... Jeg ville foretrukke deg utenfor flekk. Jeg hadde vært bedre da. Men du hadde ikke vært Tore. Jeg hadde ikke vært Tore, det hadde vært en helt annen. Tore hadde vært, ja. Så hva pleier vi å lukke dørene i butikken, ja, hvis de står åpen? Det som jeg gjør i hvert fall, hvis jeg kan begynne, så er jo det at, sparker det? Ja, det kan jeg gjøre. Men i hvert fall hvis jeg finner en isboks der døren står åpen eller ikke skjøvet igjen eller noe sånt, da blir jeg forbannet. Altså Ben & Jerry's aktiv... Ben & Jerry's skap, ja, eller ja, eget skap, vet du? Ja, de har så. De har så. Men så har de jo også noen såkalt frysebokser da, ja, der du har sånn skyveskap, skyvedør, oppå, ikke sant? Du trodde du skulle gjøre nære deg, men så gjorde du det ikke, så måtte du gjøre det selv. Jeg måtte gjøre det selv. Skyvedør. Og dumme meg, altså. Dumme meg, ja. Så de skyver da igjen. Altså, men jeg også. Men ikke hvis melkeskap er åpent. Å, jo. Jeg lukker alle dører, ja, til og med det hvis jeg er på Elkjøp og går og ser på elektronisk kjøpmann. Ja. Kjøleskapdører som er åpne på Elkjøp. Komfyrdører også. Bare på pøk. Skal du ha TV-ene på Elkjøp? Nei, det er veldig fristende. Men hvis det er så komfyrer som står åpne, og hvis betjeningen ikke ser meg, så tar jeg bare tuppen av tåa, eller tuppen på foten, og så sparker jeg igjen. Tuppen av foten, eller tåa. Ja. Eller tåa, ja. Og sparker igjen. Og når du sier at betjeningen ikke ser deg, så mener du ikke at liksom, de ser deg ikke, men men at de faktisk ikke ser deg. Ja, mer at de dere ser meg ikke. Nei, jeg sparker igjen døra for å bli sett. Nei, det gjør jeg ikke. Hvorfor er det viktig at de ikke ser deg når du gjør det? For at de skal bli liksom, åh, nå mister vi en kunde, for han er sint for at vi ikke lukker dørene på komfyren vår her på Elkjøp. Det er mer autoritetsangst at det er greit for at jeg skal komme. Det er utstillingsmodellet skal være åpen! Ja, så mye autoritet som de deltidsmedarbeiderne fra Elvebakken videregående har overfor det sekundet. Det er overraskende god selvtillit de har. De som er 19 år oppe på Elkjøp, bare, ja, så, ok, hva trenger du i dag? Ja? Hva er det du trenger? Heisan, jeg har sett deg før. Ok, kult, trenger du din TV? Altså, de er veldig sånn. Ja, og jeg blir imponert av det, av unge folk som viser såkalt engasjement.
Jeg gjør det. Jeg lukker dørene, jeg lukker, skyver igjen frysere og alt det greiene der, og jeg har til og med blitt tatt så langt at jeg begynte å plukke opp søppel på gata, innimellom. Ikke alltid, men innimellom. Ja, jeg merker jo også at prøv å bry meg. Da jeg var ung, så trodde jeg at man var lik gjennom hele livet, men så skjønte jeg etter hvert at det var man ikke. Når man er ung, så, da jeg var ung, så åpnet jeg alle dører, bare fordi jeg synes det var moro å ødelegge alle varene og sånne ting. Synes det var kjempegøy. Mens nå gjør jeg det motsatte. Nå lukker jeg inn alt, fordi jeg er opptatt av at det er energisløsing, for eksempel, som jo krever mye energi å kjøre denne varen. Men plukker du opp søppel på gata, som ikke er din? Nei, er du gæren? Aldri. Ja, men jeg har begynt litt med det. Jeg synes det er fint, det. Ja, kan du plukke opp en kondom, for eksempel? Et kondom. Nei, men en bare plastikken, som ikke selve dongen, ikke hvis det er liksom lekkøm inni, det gidder jeg ikke. Jeg bare si en ting om... Det er gøy å løfte opp den brukte for å se hvor kraftig ladningen var da. Ja, du kan... du løfte opp en pinne og så kaste den på en i nærheten. Men altså, det her er litt... Det er veldig morsomt, men jeg mener også at hvis man finner kondomer ute, så er sannsynligheten for at de er kømfylte liten. Nettopp fordi nesten ingen har sex på gata lenger. Men jeg husker da jeg gikk på Hallagerbakken barneskole, gikk i første klasse der, så var det plutselig lå det en dong, jeg tror det var en Durex faktisk, som lå midt i skolegården, og alle bare, å shit, der ligger en Durex. Jeg tenkte, ok, Durex, det må være det latinske ordet for altså penisskinn. Ja. Jeg trodde jo da at det var noen som hadde skrelt en penis og lagt det, for jeg visste ikke. Jeg visste ikke at det var noen som skifte penis. Ah, ah, fått kutt i Durex! Ah, han var under kniven! Ja, men at du river av hele, på en måte river av skinnene på penis. Det er liksom sånn, når det er vår, så er det hamskifte på helt penis. Riktig. Ja. Som da ligger skinn igjen. Som en orm. Ja, det er en slags orm da. Det hadde vært gøy hvis man hadde, men hadde ikke toppen av ironi på en måte vært hvis du nå, la oss si du har fått en penissykdom, måtte inn og operere, og du ligger da med lokalbedøvelse inne på operasjonssalen, og kirurgen setter i gang, sier han, søster, gi meg en skalpel, jeg skal lage et lite snitt i Durex. Det hadde vært fantastisk hvis det faktisk visste at det var det. Durex høres jo latinsk ut også. At det er latinsk? Jeg tror det er latinsk for kondom. Durex. Ja, og det, jeg får sånn Jurassic Park-aktig følelse når jeg tenker på Durex. Og jeg tenker på duration, at du skal vare lenger, at det er noe sånt nå. Kanskje det er duration-lex. Det er ikke min erfaring med de. Det har ikke vært noe lenger for meg med Durex. Faktisk. Som er det ulogisk også? Spesifikt Durex? Nei, det er sikkert Chosan og OK da. Nøkken. Nøkken din favoritt, Bjørn. Til hennes nyttelse. Ja. Ikke din, bare hennes. Men knudder det på tuppen? Oi, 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 her skal det virkelig røskes opp. Men her, vi har snakket oss, det tror jeg ikke første gang, men vi har snakket oss litt bort fra temaet. Så jeg lukker igjen dører. Ja, jeg lukker igjen dører. Jeg lukker igjen dører. Jeg har begynt å lukke igjen dasselokk også, alltid. Ja. Men ikke ingen sånn at kvinner skal føle seg velkomne, men hele dasselokket. For det skal ikke være noen forskjell på kjønnene, mener jeg. Ja, for da burde du, hvis du ikke skal ha forskjell på kjønnene, så burde du gjøre andre hver gang, lukke lokket en gang, og neste gang burde du være helt åpent. Nei, men altså, hvis alle kjønn, da snakker jeg ikke bare om mann og kvinne, men alle de andre som befinner seg mellom der også. Ja, she, he, pui, kli. Helt riktig, Tore, helt riktig. Så hvis alle lukker igjen, så er det like mye jobb for absolutt alle. Ja, det er godt poeng. Det er veldig godt poeng. Så det er litt tyngre da å løfte både lokket og ringen for oss gutta. Men vi er jo litt sterkere. Hva er egentlig hensikten til dolokket når man tenker gjennom det? Det er jo egentlig bare sløsing av lokk. Hva er det for å holde rottene ute fra gammelt? Blant annet. Kaller du det inne når du er nede i do? Ja, rottene kaller det inne. Ja, det gjør det. Det gjør det. Ja, det tror jeg også, og så tror jeg også for å ha litt, slippe litt av odøren, at den kan holde litt igjen på den da. Tror du det på ordentlig? Ja. Vil du ikke ha ordentlig? Tror du det på ordentlig? Vil du ikke ha tetningslist da, hvis du skulle liksom holde odøren? Jo, men jeg har lagt inn tetningslist da. Vært på du har lagt inn tetningslist. Men om dere har det sånn, når det ligger litt sånn, hva skal man si, groms igjen, smuler igjen fra avføringen, tar dere altså, da... Bæsjesmuler. De rikes bæsjebord. Går dere da først og fremst da rett på den kosten, dokosten, eller tar dere og skyller ned 2-3 ganger til, bare for å prøve å lure det unna og slippe unna kosten? Rett på kosten. Okay. Går du rett på kosten? Nei, ikke hvis det er sånn som plutselig, for noen ganger så er det sånn, ser det som en sånn isfjell som, hva heter, bryter, hva heter sånn, det sånn? Ja, det kalver. Det kalver, ja. For da venter jeg til den her kalva. Ja. Du må vente til alt er ferdig kalva, men jeg kan skylle ned opp til 9 ganger. Nei, samme her. Vannforbruket da? Jeg kan til og med jeg lukker igjen de dørene uansett, så jeg føler at jeg kan til og med hive ned et par sånne tørk med papir nedi der, for å få det til å liksom sammen spinne ut der. Er dere redde for å bruke kosten?
Ja, det kan høre sånn ut. Fordi jeg synes det er på en måte jeg kommer ikke på noe i verden jeg synes er eklere enn doberst. Nei. Ja, det føles, det føles litt sånn nederlag å måtte bruke den, og skamme meg selv over at min avføring trenger børste. Men jeg tror vi også er like, Bjørte, hvis vi hadde laget en kul konseptbar, så hadde vi hatt en drink som var i sånn dobørstebeholder. Det er det ekleste jeg har hørt. Ja, men det er ganske fett da, på en måte. Det kunne vært noe sånn burn-oppe, for det ser ut som sånn, ja. Det ser ut som sånn bæsje, gammel bæsjejus. Bæsjeburn. Bæsjeburn. Ok, vi tar et spørsmål til her. Jeg prøvde. Si det en gang til, så alle hører det. Basherburn. Tarjei skriver her, velkommen tilbake jenter, og gratulerer med bryllupsdagen. Toreman, har du bryllupsdag i dag? Ja, fuck, kanskje jeg har det i dag. Oh, fuck. Ja, det, vet du hva, skal... det var i dag. Ja, det var i dag. Ja, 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 det var i dag. Oi. Tenk om det er noe rundt. Nei, jeg tror ikke det er så rundt. Jeg tror du skal gi noe uansett. Hvorfor skal, vet folk dette? Hvorfor driver folk å vite dette? Ja, men de googler, ikke sant? De googler. Men skal, da skal man vel invitere kona ut på en bedre middag? Eller en verre middag? Det blir ikke bra nå, uansett. Jeg har alltid når man sier man skal ut på en bedre middag, hva er den bedre enn? Hva er det? Han har sagt gratulerer med bryllupsdagen. Tore har fått en liten reminder, og du skal sannsynligvis kjøpe noen blomster til livet etterpå. Jeg har heller ikke fått noen blomster enda. Hvis vi skal drive og ta opp og ned dolokk i likestilling, så skal det være helt likt. Helt enig, Tore. Ja, men Tore spør her, hva er deres favorittdressing? Og for å begynne der, så må jeg si satay. Jeg synes det er en dressing. Ja, du kaller det dressing, men kan du helle det over salaten da? Nei, eller jo. Hvis jeg hadde laget Wikipedia-artiklen om dressing, så hadde jeg sagt det er noe man heller over salater av forskjellige slag. Men, det, men du kan få lov å helle satay over salaten hvis men, du vil. Men jeg synes ikke det er innenfor. Nei, det er ekkelt. Ok, da skifter jeg til 1000 Islands. Mm. Det gjør du vel ikke? Jo, men fordi, skal jeg si hvorfor? Fordi den er bare, i mange, mange år så har folk sagt 1000 Islands, æsj, det er ekkelt å gjøre 1000 Islands. Men 1000 Islands er faktisk ganske godt, det. Ja, det er, men finnes det på en måte egentlig en overklasse Thousand Island? Ja, det gjør det. Det er noe, det er noe som ble funnet opp på 80-tallet sannsynligvis. Ja, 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 gudene vet. Jeg liker jo faktisk, hvis vi skal være i den litt mer trashy delen av det, jeg synes jeg setter jo pris på en veldig en god balansert vinagrett. Ja. Men sannsynligvis så synes jeg at den gode hamburgerdressingen, den dillbaserte på flaske, ganske viktig å ha når du skal spise trashburger. Ja, den er god, den Maliksen. Hørte du? Jeg er nok mer en vinagrett fyr, jeg er ikke glad i dressing. Si noe gøyere. Ok, ølagrett. Brusagrett. Brusagrett. Jeg tror nesten du skal bare si ølagrett, og så går vi rett i dagene og samarbeider. Vet du hva jeg skal gjøre til i morgen? Jeg skal lage en bitteliten jingle når noen sier det vi kaller for dagens. Det var dagens, altså. Og så er det en liten turt. Det var dagens. Tenk at hvis ikke jeg hadde pushet det, Bjørte, så hadde du på en måte etterlatt det inntrykket her. Hadde Bjørte synes vinagrett er den beste dressingen. Ja, ja, ja. Men heldigvis så sa du ølagrett. Da var vi i gang igjen med andre runde av postkassa. Det blir mye bedre i morgen. Ja, det blir bra i morgen, ass. Ja, men det blir bare bedre og bedre. Ja, jeg synes også det. Ja. Og det har det vært altså, de siste, hvor mange år har vi holdt på? 16 år? 16. Jeg kan ta en innsendelse jeg, for det er jeg vel den eneste som ikke har tatt så langt ut at det er viktig for lytterne. Jeg tror ikke de henger seg så opp i det som det vi gjør. Jo, men det er sikkert noen som følger med noen rigide folk der. Det skal være mangfold, så det holder det. Og jeg skal dessverre er ikke mangfold representert i dette studio. Nei, på ingen måte. Det burde vært folk fra alle tre verdenshjørner, og alle tre verdenskjønn burde også vært representert. Correctomondo. Jon Fredrik og flere også har stilt dette spørsmålet tydeligvis veldig i vinden, og det kan jeg jo forstå til en viss grad. Hvilket tema ville dere optimalt sett hatt på deres munnbind? For det har jo blitt en dille nå om dagen å lage munnbind. Og så er det jo mye morsomme munnbind. Du har jo på en måte åpen munn, eller kyssemunn, eller bikkjemunn. Jeg har ikke sett så mye av det, skjønner du? Jeg har ikke sett så mye av det på gata, men jeg har sett det på internett. Ja. Jeg prøvde jo med en gang jeg hørte at regjeringen anbefalte bruk av munnbind på offentlig transport, så tenkte jeg, nå skal vi lage radioresepsjonen min munnbind, eller min bunn.
Og så gikk jeg inn på en nettside, og så var det alt for vanskelig, og så tenkte jeg, da må jeg legge ut, og så må Stig Holmer betale. Altså, jeg orket ikke. Så, men jeg brukte munnen min for første gang her på TV-banen i helgen. Yes. Du var ikke tvunget til det, men likevel så gjorde du det. Jeg gjorde det, men det var, det skal jeg si, det var litt, det var litt, litt gøyalt, for altså, når man er kjent fjes, du bare tar en liten slukt her, Bjørte, med litt Red Bull. Ja. Så det var liksom deilig å bli liksom anonymisert. Ja, så det er litt som burkan er for de aller kjenteste muslimske kvinnene. Helt riktig, Tore. Det er bare, åh, så deilig at vi har denne utrolig strenge, rigide, gammeldags religionen nå, fordi nå orker ikke jeg å bli sett men i dag. Men bruker ikke munnbind de, eller holder det med den? Ja, jeg tror nok de sikkert har noe enn de kan skyve inn i burkan, altså et filter du kan skyve inn i burkan, så fungerer det som munnbind. De skyver allerede smarttelefonen inn i burkan, så de har en slags handsfree, så det er veldig lurt. Men jeg opplevde det. Har du brukt munnbind i burkan? Jeg har brukt munnbind flere ganger. Har du? Og, ja. Hvilke sammenhenger? På bussen og til fra jobb og litt sånne ting. Noen ganger har jeg glemt det også, men jeg opplevde jo det, jeg gikk jo på Oslo S og med, nå tenker du ikke på bandene fra Østfold, men selve stedet hvor mange tog møtes. Viken-bandet, mener du? Ja, nei, jeg mener stasjonen der mange folk møtes, en slags kryssing. Mange tog møtes. Masse tog møtes. Der gikk jeg med munnbind og solbriller, og så var det en da er du kongen. Ja, jeg trodde i hvert fall jeg var anonym, og da er det en vekter som roper etter meg, hei du, blir det noen ny sesong med presten? Ja. Det, sa det, han det da? Ja, ja, jeg ble helt blaffen i resepsjonen. Ja. Hva sa du da? Nei! men jeg tror det var helt totalt ukjent. Det var veldig rart. Men, ikke det ganske rart? Det er rart. Men vekter er jo spesialtrent i å kjenne folk. Det er sant. Det tenkte jeg ikke på. Altså, personligheten sitter også veldig i gangen. Og jeg, hvis du hadde gått bort over gangen her med munnbindene, Bjørte, hadde ikke vært i tvil om natten. Det er en veldig spesiell gange. Ja. Nei, det er ikke så veldig spesiell. Det er unikk for men, deg. Men du vet, takk. Alle mennesker har helt unikk gange. Hvorfor bruker du munnbindene når du tar kollektiv transport? Mest fordi jeg skal se ut som jeg bryr meg. Ja, men er du redd for å drepe andre, eller mest redd for å dø selv? Jeg er jo mest redd for å drepe andre. Men i tillegg så gjør jeg det også litt for at min kone er redd for at jeg skal bringe smitte med meg hjem. For det, hun er mest redd for å dø selv, eller drepe andre? Nei, hun er nok mest redd for å dø selv. Ok, så dere to passer jo perfekt sammen. Det er jo også, tror du når det kommer influensasesong, mange eldre dør av det også, kommer du til å bruke munnbind på transporten? Men det skal sies at jeg merker jo en enorm forandring da på transporten. Jeg tar den vanlig bussen, så jeg tok, jeg har alltid bare tatt vanlige busser, men at det, ikke noen spesialbusser? Nei, ikke den handicap-bussen. Hva med gode busser, har du tatt denne? Det er det verste bussen jeg vet om. Nei, jeg liker ikke det. Også, jeg ser jo, det er veldig mange færre som tar transport. Nei, det er deilig. Det er deilig. Men det som skulle bare si om munnbind da, det er ganske fin måte å etter hvert fall en liten stund få en slags sånn selverkjennelse av at du har en ånde fra helvete. Ja. Når du går med munnbind. For det har nemlig ikke jeg opplevd. Ja, men du er veldig god på ånde, Stenner. Du har alltid vært god på ånde. Nei, sier du det? Ja, du har vært veldig nøye på deg selv. Du snakker mye om ånde, opptatt av ånde, og det skulle bare manglet å ha det god ånde. Jeg satt på et fly, en flyreise som varte i halvannen time, og måtte ha på munnbind, og da dårlig ånde. Men det ble bare verre og verre for hver nautiske mil som gikk. Ja. Men bruker du tantro? Jeg bruker tantro. Men jeg har generelt alltid hatt en skitten munn, som det kommer mye dritt ut av. Ja, det kommer mye dritt ut av den. Det gjør det. Jeg sier. Men tilbake til spørsmålet som handlet om morsomme munnbind. Jeg har ikke liksom, det første jeg tenker på er sånn, hva med sånn at man har et rumpehull eller noe rumpehull, sånt. Er det ditt endelige svar? Nei, det er ikke det, men jeg må drodde litt. Vagina, glattbarbert vagina, eller mus vil jeg ha. Ja, glattbarbert mus, er det ditt endelige svar? Det blir arkivert, vet du. Ja, shit, jeg glemmer å tenke på det. Ja, da vil jeg ha hatt, sånn maske, sånn som Hannibal Lecter har, når han blir transportert. Du kompenserer for glattbarbert mus, men ikke. Nei, jeg vil ha sånn det ser ut som jeg blir transportert. Jeg fikk lyst på det, jeg også. Nei, men du kan kjøpe det. Nå hanger jeg, vet du hva jeg vil ha? Samme som jeg fant på? Nei, jeg vil ha sånn... Glattbarbert mus? Nei, jeg vil ha rumpa til apen Julius. Sånn skimpanserumpe. Så du ser sånn, fy faen, hva er det for ekkelig da? Det er rumpa til Julius. Ja, fordi det stikker jo litt. Hvis du har den type munnbind som noen har, som er litt sånn trekantet, sånn som et skjevt nebb. Ja, det stikker litt ut, ja. Og det ser akkurat som rumpa til Julius.
Og da snakker vi om apekatten Julius. Og man kan jo også lage en polstre med masse greier, sånn at du kan bygge ut, lage større... Ja, for alltid jeg er innom de der dumme nettavisene for reklame, der får du alltid sånn reklame for sånn... Da er det dobbelt-dobbelt-dobbelt-dumme-nettavisen.no. Der er det alltid sånn reklame for sånn tredimensionale t-skjorter, hadde jeg fått det, med sånne flodhesthode som stikker liksom... ut. Nei, jeg har bare fått reklame for anorak i baconstoff, ja. Har du fått det? Kanskje jeg skulle gå for baconmunnbind heller. Baconmunnbind kan du gå med. Det kan, ja. Det eller baconbind kan man bare si. Baconbind, ja. Det kan jo faktisk brukes som bind av kvinner også, bortsett fra at absorbasjonsevnen er lav. Det er morsomt å gå med kvinnebind på truten når du går på T-banen om morgenen. Det er morsomt. Ja, det er morsomt med kvinnebind. Med litt sånn tusj, rød tusj på. Ja, det er morsomt. Det er gøy. Det er kjempegøy. Jeg tror du skal holde deg til apen Julius, ja. Eller du går for aperumpe. Ja. Går for aperumpe. Og du går for så glatt barbert. Nei, jeg går for bacon. Okay. Glatt barbert bacon. Det er synd. Nei, det falt alt. Du hadde bygget opp i løpet av hele stikket. Og du, hva er det du gikk for igjen? Vet du, jeg har faktisk glemt det. Nei, du gikk for Hannibal Lecter. Riktig. Ja. Kjempegøy. Ja, den er veldig den er gøy. Okay, skal vi ta en til, eller? Vi tar en til. Hva er det du sier en til, hva du gikk for, Tore? Det er en som spør her, skal dere se sesong 2? Altså vedkommende heter Jarl. Hei Jarl! Godt å ha dere tilbake, tusen takk, bare hyggelig Jarl. Skal dere se sesong 2 av 113? Altså det er en sånn... Ja, 1-3 tenker du på. Ja. Eller 113, kan man også si. Nei, så sier det. Husk å ringe 113 hvis du er i nød. Noen sier 113, noen sier 113. Ja. Det spiller ingen rolle. Skal vi se den? Og da lagt vi et bilde her. Og det er en morsomt bilde. Reklame fra NRK. Nye ambulansearbeidere fra Tromsø, Skjervøy og Nordkjosbotn. Er det ikke de samme stjernene som... Nordkjosbotn. Nei, så gøy. Ja, nettopp. Det er sikkert derfor han spør, men jeg... Rattbarbert Nordkjosbotn. Det var faen meg ekkelt. Den lyden der, og glattbarbert Nordkjøsbotten. Ja, det ble ekkelt. Ja. Det var ekkelt. Men har dere sett noe på N3? Ja, jeg har sett litt på det. Ja. Er det jeg så gøy, halve første sesong, og jeg koste meg veldig med det, og så ga det ikke se meg. Nei, for det er sånn, man kan ikke binge det, for det er sånn her, en gammel mann har fått hjertestans oppe i Nordkjøsbotten, vi kjører dit. Og da tenker du på stedet, at han ikke har fått hjertestans i Nordkjøsbotten? Nei, ikke han kan ikke det. Det er kona som har fått det. Ja. Blir det morsommere nå, så ramler jeg av stolen. Flere trailere for dette her, ja. Og jeg synes at de trailerene er så forlokkende at jeg skal se litt på det. Jeg tenker at jeg skal se det selv. Ja, men så er det egen reklam på NRK. Jeg synes også det er veldig spennende. Det er mest spennende når Mats Gilbert er på oppdrag. Ja, for han er med. Ja, og så, han har jo den talefeilen som er litt irriterende, men ja. Jeg synes likevel, da er det mest spennende. Det blir litt kjedelig når det bare er sånn å hente en gammel kjæring som har ramlet på isen. Ja, det er det. Det blir ikke ja. Det så gøy, men kanskje man må ha den kontrasten litt sånn der, man må jobbe for at ferien skal være deilig. Jeg skal se 2-3 episoder av den. Vet du hva? Det er det jeg også skal. 2-3 episoder. Se på den her, han som har laget. Se på det munnbindet der. Det er ikke et munnbind, det er en maske, det, Tore. Ja, det er en... Ja, men du kan jo være en munnbind. Det var gøy. Ja, det er en lang penis som kommer ut av nesen, og så er det da en litt sånn skjeve tenner, og det var veldig morsomt. Tusen takk, Vidar Nilsen. Ja, det var veldig bra. Jeg håper du er på jobb nå, at sjefen din vet hva du driver med. Ja. Ja. Ok, vi tar en låt fra Daniel Kvammen, Faller fra jorda, som ikke er mulig, men det er greit. Daniel Kvammen er kunstner, kan si og gjøre hva han vil. Du kan sette deg ned igjen også, Egnar. Nei, jeg må tisse nå. Ja, jeg skjønner. Dette er Daniel Kvammen, Faller fra jorda. Transmission med Espen Omdahl. NRK P13. Lyden av 80-tallet hører du overalt i musikken som lages i dag. I Transmission på NRK P13 blir du bedre kjent med 80-tallsartistene som lagde musikken som har inspirert mange av vår tids største artister. Og så får du vite litt om hvorfor musikken deres låter akkurat som den gjør. Transmission hører du hver søndag og lørdag klokka 12 på NRK P13 og i NRKs radioapp på nett og mobil, hvor du finner over 170 Transmission-programmer. Som du kan høre på akkurat når det passer for deg. I radioresepsjonen på P13, jeg bare litt tilbake til det ene spørsmålet om do-lokk. Vi snakket jo om do-lokk, og det var noen som sendte inn en sak fra din side, en av mine favorittnettsteder for øvrig. Jeg elsker dinside.no. Det finnes noe som bare, det heter dinside.no. Ja, helt riktig. Teste forbrukertester og sånne ting. Absolutt. Veldig bra side. Ja, så bra. Bra side kunne også hett. Under din side-bra side. Ja. Men det er en professor som heter Mark Wilcox,
er klinisk direktør for mikrobiologi ved Leeds Teaching Hospitals NHS Trust, som har sagt at det er viktig å lukke dolokket før man trekker ned. Ja! Fordi når man trekker ned, når dolokket er oppe, altså når, eller åpent, ja, det så spruter bakterier ut i rommet. Så da må jeg lukke det opp igjen etter at jeg trukket ned for å se at alt gikk bra for seg. Ja. Ikke bra for seg, så må jeg lukke det igjen, dra den ned en gang til, sånn at da for eksempel isberget kalver, og så må jeg åpne opp igjen, kikke ned, nei, det kalver ikke, og så må jeg gjøre det en gang til. Eller så kan man bruke børsten med en gang, det går jo også an. Hvis man skal gjøre som professor i mikrobølgebiologi vil, så. Men det er litt vanskelig, fordi da, man må jo skylle den børsten i nedtrekksvannet, ikke sant? Du har ikke noe valg. Du har ikke noe valg, så de altså bakteriene som vil jo sprute opp av toalettet. Men dette har jeg merket, og jeg blir jo igjen minnet om det sommer etter sommer, når at du er inne på en dass og så pisser med shorts på, og når du, ja, du kjenner det. Du kjenner faktisk at det er våt på leggene. Og hvis du trekker ned, så kjenner du det også. Ja, det er helt riktig. Hvordan får dere tømt hvis det da er avkalv som fester seg til børsten? Snurrer dere børsten? Jeg snurrer børsten. Ja, så hurtig som er mulig å snurre børsten. Ja, men du skal være litt forsiktig, for det kan plutselig så kan du sprut få snurresprut over selve kampen. Jeg snurrer ned i vannet. Jeg tar litt opp oppsiden. Liksom sånn, det må du aldri gjøre. Jeg vet ikke, for jeg føler ikke at du får ordentlig fart. Altså, tyngdekraften får ikke gjort jobben sin, da. Bjørte og jeg snurrer ganske hardt. Ja, jeg har aldri hatt noe. Ja, men jeg tar den mellom hendene, sånn som man gjorde hvis man skal lage ild i skogen, som en pinne. Vish, vish, vish! Søren, jeg har vært utrolig redd for å få sprut på meg da, men ikke ned i vannet. Ikke ned i vannet, nei. Vi skal snart til det vi har valgt å kalle hyttebokposten, som er en ny post. Ja, faen har vi det der. Hyttebok heter det. Heter bare hytteboka. Det er en post. Ja, det er en post. Og den kommer til å foregå hver mandag. Og en av resepsjonistene skal hver mandag da skrive i en hyttebok. Det er jo da, blir en fiktiv hyttebok, i hvert fall er det det i dag, så jeg som har skrevet hytteboka i dag. Du har ikke fått noen belegg om hva du skal gjøre. Det er full frileik, du har fri oppgave. Ja. Og litt av grunnen til å ha tatt dette er jo det er en av de vanskeligste litterære oppgavene et menneske kan få, er jo å skrive hytteboken etter en hyttetur. Fordi det blir bare det samme om og om igjen, og hva man gjør for å skille seg ut, hvordan skal dette bli noe gøy, om 10 år når man leser tilbake, virker jo helt meningsløst. Ja. Det vi på en måte prøver på er å løfte hyttebok-litteraturen til et nytt nivå, at det går an å bruke fantasi, altså ikke bare skrive det ble fint vær, vi bare hadde det moro, altså prøv å liksom skrive en novelle nærmest da på en måte. Og det verste synes jeg er at aldri er noe av det negative med. At det bare, ja, det var en voldtekt, men det gikk bra, vi anmeldte det, og alt gikk i orden. Men så gikk det bra. Alt i alt har vært en fin tur. Se igjen neste sommer. Signert av alle de forskjellige, alle har skrevet under da, men hvis det, og kanskje da hvis du har med en hund, så kan du tegne en pote. Jeg har faktisk tegnet, jeg har en pote-greiene. Unnskyld, hva kan jeg se det? Nei, men det er greit, Tore, du kunne ikke vite. Nei, jeg kunne ikke det. Så jeg har skrevet hyttebok i dag, og jeg har da, jeg har skrevet det som en 40 år gammel kvinne som heter Marianne, og som har en familie, har to sønner og en hund som heter Kira. Ikke røp for mye nå. Neida, og så har hun en mann som heter Aril. Så vi trenger ikke å si noe mer enn det. Vi skal høre en låt først. Hvor er det de har vært den da? Sier du noe om det? Eller? Ballnese. Ja, ok, er det på fjellet eller ved sjøen? Ballnese er ved sjøen. Eller det er ikke brygge liksom rett utenfor hytta. Må gå 10 minutter for å komme. Cirka. Til Ballnese. Gå ned til Ballnese, så kan du bade der. Ja. Men det er ikke så fint å bade der, heller. Nei, det har aldri vært. Ok, det er en campingplass i nærheten. Ok, før vi skal til hytteboka, så skal vi høre Audioslave, Be Yourself. Tidens råd. Audioslave, Be Yourself, og jeg sitter her med en hyttebok. Det er skinninnbundet selvfølgelig, og så er det svidd hyttebok inn i selve skinnet. Ja, det er viktig at det står hyttebok, ellers er det liksom, hva slags bok er dette her? Ja. Min hyttebok som jeg har på min egen hytte, der hvor det står hyttebok, litt sånn, hva skal jeg si, art direction som var populært under Nazi-Tyskland. Ja. Og det er ikke min, det er ikke noe bevisst valg fra min side. Nei, men det er litt koselig også da, ikke sant? Ja, det er jo en estetisk sett, er ikke noe gærent med det, men assosiasjonene kan jo bli litt stygge. Jeg skal lese Bjørte og Tore og alle dere som hører på fra en hyttebok som lå her på hytta da jeg kom.
Og det er Marianne som har skrevet. Jeg kjenner ikke familien så godt, men det er jeg som leser da, og dette er Marianne som har skrevet. Og du har leid deg inn på den hytta, eller hvor, ja, hvorfor er du på den hytta? Eller jeg, leid meg, eller jeg låner den av venner av venner. Venners venner. Ja. Ja. Venners venner. Venners venner. Ja, jeg, ja. Og bare noen spørsmål. Kan man vinne? Er det en, kan man, får man poeng og sånt? Jeg vet ikke om man vil. Ja, vi må jo gjøre en evaluering, liksom, ja, ja, som du har gjort med kortfilmmanus. Ja, det blir det er, en evaluering da. Det er en kort evaluering etterpå. Ja. Ok, er dere klare? Ja, veldig. Ja. Ballenese, sommeren 2020. Whoop, whoop. Tusen takk for oss, Ballenese. Hele familien har vært her i hele sommer, bortsett fra da Aril var en kort tur innom Radiumhospitalet i midten av juli. Vi krysser fingrene for at kulen bare er brusk eller en hårsekk som har tettet seg. Det har vært over 21 grader i vannet i hele ferien, og alle har badet masse, bortsett fra meg da, på grunn av beinet. Au, au, au. Håper du blir kvitt gipsen snart. Tante Annika kom på besøk med den nye kjæresten sin, Susanne. Veldig hyggelig dame. De fikk annekse, og det var nok lurt med tanke på hvor kort de har kjent hverandre. Og ja, vi vet jo at tante Annika har slitt med kåthet siden onkel Gjermund frontkolliderte og døde i 2018. Vi så ikke så mye til dem si. Prikk, prikk, prikk. Smilefjes, blunkefjes. Virker ikke som om ungene bryr seg om at onkel Gjermund ikke er hos oss mer, heller. Rart, siden han elsker å ta med ungene, og spesielt Frikk på telttur i skogen. Vi savner deg, onkel Gjermund. Hjerte, gråtefjes. Endelig har Sverre lært å svømme. Det var Aril som lærte han det. Skulle gjerne ha gjort det selv, men det var vanskelig på grunn av gipsen. Åh, er så lei av det beinet. Pokker ta den isvulen utenfor Valmans i vinter. Au! Tok en dagstur til Åsgårdstrand for å besøke Edvard Munchs hus, bortsett fra meg da. Hadde vært moro å se innsiden av huset også, men jeg satt i bilen på grunn av beinet. Huff og huff. Men Aril hadde tatt bilder, så jeg fikk jo et inntrykk. Kjempekoselig! Kjørte på et rådyr på vei tilbake til hytta. Det var en veldig ekkel opplevelse for Frikk og Sverre, tror jeg. Frikk gråt hele kvelden, men sa at det ikke handlet om rådyret. Tror nok Bambi fikk seg en skikkelig trøkk, men det reiste seg opp igjen og sjanglet ut i skogen. Håper det går bra med Bambi og at hun ble funnet av mammaen og pappaen sin. Googlet det, og skulle sikkert fulgt etter, men beinet gjør at jeg ikke kan gå ut i kupert terreng. Huffa meg. Ja, ja, må jeg i hvert fall ha Skodan på verksted når vi kommer hjem. Hele grillen var trøkket inn, og høyre frontlys var knust. Sånn som skjer! På lørdag var Aril og jeg på intimkonsert med Christian Ingebrigtsen nede på campingen. Kira koser seg masse her på Ballenese. Synd det er siste sommeren vi har henne, ser at hofta hennes plager henne masse, masse, masse. Har prøvd å gi henne både parasett og ibux, men nå går det ikke lenger. Takk for fine kvelder med masse god vin, masse øl, masse gin tonic, masse Irish, masse Baileys, masse Pepsi Max og masse grilling og masse antibak. Hehe, tror du det er koronagreien er litt overdrevet? Just saying. Dra hjem et par dager tidligere på grunn av det hersens beinet. Helsa kommer først. Au, au, au. Ses neste sommerballenese. Hvis prøvene til Aril ser fine ut, holdt jeg på å si. Neida, huff, skal ikke tulle med sånt. Men håper i hvert fall beinet er bra igjen. Huff og au, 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 au. Hilsen. Aril, Sverre, Frikk, Marianne og Kira. Så er det bildet av en liten pote. Og med han, onkeren og tante i annekse? Du har åpenbart ikke fulgt med. Shit, jeg trodde de hadde vært der tidligere. Du hørte ikke etter, du? Jo, jeg hørte veldig godt etter. Hørte du etter, Bjørte? Ja, jeg hørte meg. Forklarer du da hva som var med de som var i annekse? Det var jo lesbekjæresten til Annika, nye tante Annika. Altså, Hvorfor har ikke de skrevet i hytteboka? De har skrevet, men de har jo ikke skrevet... Altså, skal jeg lese hele hytteboka for deg, eller? Nei, ok, så de har skrevet en egen oppfølging. Ja, de har jo skrevet en oppfølging. De skriver i hytteboka når de drar! Ja. De var jo bare en natt! Ja, ja, og nettopp, ja, så da ja. Bare kjapt... Nettopp, så onkel Gjermund frontkollert og døde i 2018, og tante Annika har fått seg en ny kjæreste som er en jente. Å, det skjønner jeg. Sa jo Susanne, ny kjæreste Susanne, sa jeg. Fader, jeg du sitter bare til, hva er det du driver med? Jeg har meg opp litt i kåtskapen, jeg. Det var det, derfor jeg fikk med meg natt. Men jeg fikk med meg at de var bare inne med natt, altså. Ja, ja, ja. Veldig bra. Det kan du i hvert fall si nå etter at han har sagt det. Ja, ja, ja. Men dette var en fin start, Steinar. Jeg bare tenker at jeg, hvis jeg skal kritisere noe... Det må du. Du kan si noe positivt først, det er veldig vanlig. Skal det alltid være noe positivt først? Ja, for ikke knuse knuse meg. Ja. Oh, nei, vi vil ikke knuse deg, Steiner. Det vil vi ikke gjøre. Nei, jeg synes det var kjempefint. Mm. Det var nydelig, og det var spennende å følge hele historien, og jeg likte godt den repeteringen med at hun ikke kunne være med på noe, for hun satt der med det skadet av vonde beinet sitt. Ja, det var det bra. Det eneste jeg følte... Fikk hun ikke hørt å sette Christian Ingebrigtsen, eller? Jo. Ja, det fikk hun sette. Ja, på lørdag var Aril og jeg på intimkonsert med Christian Ingebrigtsen på campingen. Så kom seg dit. Ja, men det var vel handicap-rampe, da! Ja, klart det. Men så
noe som jeg følte manglet, for du sa at vi var hele sommeren, for veldig ja. Ofte så står det jo i hytteboken fra dato til ja. Dato. 29. juni. 29. juni. Ja. 3. august. Ja, 3. august. Ja. Ja. Det er lenge, altså. Det er, ja, det er veldig, veldig, veldig lenge. Klær, da, ja. En ting som jeg, hvis du er ferdig med det, du prøvde å stotre frem. Ja, det eneste jeg prøver, det eneste jeg føler er at jeg synes kanskje det hadde vært morsommere hvis det hadde handlet om deg, og at det var folk man kjente enn at det var fiktive folk da. At det er sånn der, ok, så Steinar Borge kom innom. Ja, sånne ting, ja. Det vil jeg synes var gøyere da. Ja, men det er for folk. Steinar Borge, alle vet du Steinar Borge her. Nå ja. Gjør du det. Han er jo en karakter. Det burde være sånn, Limahl kom innom hytta, jeg heter Steinar, i morgen kommer Barbra Streisand. Det burde være sånn da. Ja, ja, det er kjendiser. Ja, okay. Ja, det skal vi neste gang. Gjerne kjendiser fra 70-80-tallet er det absolutt beste. Ja, ja, ja. Det jeg synes var... Og Staceman kom på overraskelsesbesøk, og med masse pils og pizza. Ja. Jeg er litt mer positiv enn deg, Bjørte, og det er at jeg følte meg veldig privilegiert, som ikke hadde så mye problemer i min sommerferie. Jeg synes det var veldig mørkt. Jeg synes det var, det var en trist familie, og de prøvde på en måte... Det var jo lest med lystig stemme, kanskje ja. Egentlig var skrevet med trist penn, men... Nei, det var jeg skrevet med lystig penn også. Lystig penn, lystig penn, ja. Nei, jeg synes det var... Jeg er glad for at jeg ikke er med på ballene neste uke. I den sommeren, ja. Jeg kan ha leie ballene neste uke. Ja. Det blir spennende. Det blir veldig spennende å se hva gutta skal koke ihop neste mandag. Ja, jeg gir deg, tre utedor av 10 mulige. Nettopp, det var ikke mye. Det var ikke mye, jeg synes. Nei, fem. Ja, jeg gir 4 utedor. Så er det 4, ja. En slags standard for hvor positiv man skal være til hverandres hyttebøker her nå. Ja, men herregud, jeg vet at du, Sten, er veldig glad i å ta hevn på poengsum. Ja, så man må jo da bare regne med at man må få dårlig. Ja, uansett. Han klarer ikke å starte med en blank slate. Uansett hvilken mesterverk av en hyttebok vi skriver her. Å, fy faen, nå gleder jeg meg til mandag allerede. Hvem er det som tar over stafettpinnen på hytteboka? Jeg kan ta over, da skal du les. Ja, da skal du les. Okay. Takk for at du hørte på radioresepsjonen i dag, kjære venn der ute, og takk for alle e-poster, og takk for at du laster podcasten, sånn at vi kommer oss på toppen av den podtoppen, som er bare viktig for oss. Ikke for noen andre. Helt riktig. Vi runder av med, av gudene veit, er det Label med Saturday, eller er det Coldplay med Be Yourself, eller er det Audioslave med Yellow? Jeg vet ikke jeg, men vi sier i hvert fall tusen takk for i dag. Ha det! Ha det! Du har hørt en podcast fra NRK. Hør flere podcaster og din NRK-kanal i appen NRK Radio.